Hjertelig velkommen til Kanal 10 kveld. Nå vi igjen I gang med en ny serie med Charles Hansen, som reisende forkynner I Ord og Israel og har vært pastor I flere menigheter. Så Charles Hansen, hjertelig velkommen tilbake. Takk for det. Vi har jo hatt den gleden av å lave mange serier. Vi skal ikke nevne de nå, for du kan gå inn på kanal10.no under vår play-side og se alle programmene der under Charles Hansen. For det har blitt en del serier, Charles. Og nå blir det en ny da, som vi kaller Lys fra profetordets lampe. Ja. Og den titlen tatt fra et hefte som jeg skrev for noen år siden. Ja, og det det som litt interessant, for det sitter jeg med her. Lys fra profetordets lampe, som Charles sa. Og hvis du har det hjemme, så ta det fram. Hvis ikke, så har de muligheter til å gå inn på Ord og Israel, på websiden du ser på skjermen, og finne ut mer av det der. Men som du begynte med, før jeg avbrøt deg, du begynte med at du skrev den. Hvorfor skrev du den? Det opprinnelig artikler da fra bladet vårt som heter Ord og Israel, som ble samlet, og det ofte godt å ha noe skriftlig med seg. Jeg har jo reist mye rundt omkring I Norge, og da viser det seg at mange vil ha med seg noe hjem også. Ikke bare høre forkynnelsen I møtesammenheng, men også studere det litt nærmere. Så det det muligheter til, og nå får vi det live over TV også, så da kan vi få I dobbelt dose. Ja, så dette da en samling av artikler som du har skrevet da på Ord og Israel sin side. Hvor mange artikler det I dette heftet? Det I alt 31 artikler, så vi tenkte da å ta de 5 første emnene I denne omgang. Mm. Og dagens emne? Det de siste dager. Ja. Og bare en kort linje, for det jo 5 temaer I denne serien. Hva det som du kan få høre nærmere om når du følger oss videre utover høsten? Ja, vi kommer videre til å snakke om hedningefolkenes tider, om bortrykkelsen, om Kristi domstol og om lammets bryllup. Mm. Og for deg som leser Bibelen, så skulle det være kjente uttrykk, og så dveler vi litt nærmere ved det. Det godt å få litt kjøtt på beina. Mm. Og I dag da, så skal vi ta for oss litt hva som ligger rundt dette uttrykket de siste dager, og rike og vanskelige tider som vi har foran oss, men også den siste dag, for du sa de siste dager, vi har så lett for å si de siste tider, men dette handler om de siste dager av en veldig spesiell grunn. Og da har jo vi 2 bibelvers, eller steder som vi skal lese fra, så vi gjør det nå, så jeg skal lese fra 1. Mosebok kapittel 49, vers 1, og hør her. Så kalte Jakob sønnene sine til seg og sa, «Kom sammen, så vil jeg forkynne dere hva som skal hende dere I de siste dager.» Og jeg skal lese fra Hebreerbrevet, 1. kapittel, og de 2 første vers. «Etter at Gud I fordums tid mange ganger og på mange måter hadde talt til fedrene gjennom profetene, har han nå I disse siste dager talt til oss gjennom sønnen.» Han har han innsatt som arving til alle ting. Ved ham har han også skapt verden. Så altså, de siste dager tema for denne kvelden. Og hva ligger I uttrykket de siste dager? Det skal vi gå mer på inn på etter dette. Ja, Charles Hansen, uttrykket de siste dager som jeg leste I 1. Mosebok kapittel 49, allerede da kommer det uttrykket. Det første gang det nevnt I Bibelen, ja. Mm. Og det patriarken Jakob. Han blitt en gammel mann på hele 147 år, og han ber sønnene sine å komme sammen. Han har noe å si til dem.
Og det fortelles da i vår bibel at han var svekket til synet, for han var oppe i en høy alder. Men han var ikke svekket til åndelig talt. Han var klar i ånden, og Gud fikk tale gjennom han. Og så velsigner han alle 12 sønnene sine, og så profeterer han over dem. Og så sier han at det jeg nå skal si til dere, det gjelder de siste dager. Og så er det jo da en person som virkelig de siste dager handler om. Det er Jesus som er Bibelens hovedperson. Og vi kan si at det er jo en mektig Jesus-profeti her i 1. Mosebok 49. Han går fra sønn til sønn og har noe å si til dem. Og så kommer han til Juda. Og da profeterer han følgende: kongespir skal ikke vike fra Juda, og ikke herskerstav fra hans føtter, inntil fredsfyrsten kommer, og folkene blir ham lydige. Og dette uttrykket fredsfyrsten, det møter vi også siden i Bibelen. Det er tydelig tale om Jesus. Det som er litt interessant her, hvis vi skal gå inn på selve grunnteksten, som er på hebraisk, så brukes et ord her som heter shiloh. Som betyr? Det er litt vanskelig å oversette. Men ordet mener man at shiloh betyr til hvem retten tilhører. Altså, det er jo snakk om kongemakt, ikke sant? Og det er en som virkelig har rett til å være konge. Og det er han som ble født som konge. Det er bare en som er født som konge. Andre har vært prinser og har blitt kronprinser og endelig konger. Men hvor er den jødenes konge som nå er født, var det noen vismenn som sa. Og det er jo nettopp han som kalles under og rådgiver og veldig Gud og evig far og fredsfyrste. Så maken til konge som Jesus finnes ikke. Og det er derfor han er Bibelens hovedperson. Og Jakob begynner altså å profetere om han. Ja, allerede så tidlig i skapelsesberetningen, eller i vår historie, så viser Gud at han har hele frelsesplanen klar. Ja, Gud visste hva han skulle gjøre da syndefallet var en realitet. Han kom jo med frelsesløftet allerede på fallets dag, at kvinnens ett skulle knuse slangens hode, men det skulle skje gjennom kamp. Så Jesu lidelse ble jo forutsagt allerede i Edens hage. Men så kan vi si at denne frelsesplanen, den utfolder seg mer og mer i Bibelen, ved at Gud, han utvelger en som heter Abraham, og gjennom han så blir det folket Israel, det utvalgte folket, og de får jo mange løfter. Og vi sier gjerne at løfte om velsignelse, det ble gitt til Abraham. Og så ble det gjentatt til sønnen Isak, og igjen gjentatt til sønnesønnen Jakob. At i din ett så skal alle jordens slekter velsignes. Og det får jo sin oppfyllelse i Jesus. Det er jo det evangeliet dreier seg om, at det som var lovt allerede på Abrahams tid, det virkeliggjøres gjennom Jesus og det storverket som han utfører. Han smaker forbannelsen for at vi skal få velsignelsen. Og når vi da snakker om uttrykket «de siste dager», så tenker man, er det noe vi har kommet med nå? Det har vi jo sett, at det er det jo ikke, for det allerede Jakob sier jo det i 1. Mosebok. Men når trådte da de siste dager inn? Når begynte det? Begynte det nå, etter at Israel fikk nasjonen sin tilbake, for eksempel? Mange kanskje lurer på, ja, når var de siste dager? Ja, jeg leste jo om det fra Hebreerbrevet, det første kapittel til innledning. Det begynte jo da frelseren kom til denne verden og fullførte dette store frelsesverket. Da var Gud ferdig med frelsesforberedelsene. Det ble løftet om det allerede i Eden, og så kom selve løftet til Abraham, og så kom loven til Moses.
Og hensikten med at loven kom til, det var jo at fallet som hadde skjedd i Eden, det var stort. Så vi trengte en stor frelse. Ikke en liten frelse, men en stor frelse. For fallet var så gedigent. Vi trengte virkelig oppreisning, vi mennesker. Og det har Jesus sørget for. Så han oppfyller Jesus både løftet og loven. For det er intet annet menneske på denne jord som har oppfylt loven uten Jesus fra Nazaret. Men han sa virkelig, det er fullbrakt. Og da hadde han oppfylt alle bud og forskrifter i loven. Så det er en som har greid det, altså. Og han som greide det, han ordnet opp i den ugreia som vi ikke greide å ordne opp i. Og det er det frelsen dreier seg om. Ikke sant? Og dette her da, når man blir født på ny og får det nye livet på innsida, så er det jo hans liv vi får, og loven som Gud sier også til profeten, at den første loven ble skrevet inn med ild og hans finger på stentavlene, men nå skriver han det på vårt hjertestavle. Ja, så det er det som er hele forskjellen. Det er hele forskjellen, at nå begynner det innifra, altså. Så det er hans verk gjennom oss som det er tale om. Gud må få gripe vår vilje, skal hans vilje skje i våre liv. Og der er det jo også viktig, som sant, Matteus 5, som du også viser til her, at det, altså Kristus oppfylte loven, han opphevet den ikke, som man kanskje lett kan få høre i forkynnelse i dag, men han oppfylte den. Og det er to vidt forskjellige ting, Charles. Det er forskjellige ting, så han kaller jo oss ikke til lovløshet. Altså, han kaller oss til et liv i lydighet. Men det livet som kan leves i lydighet, det er i troens lydighet. Det er ikke ved at vi foretar en hel masse skippertak, men at vi lever et liv i tillit til Herren. Så strømmer velsignelsen på en naturlig måte gjennom oss. Og Guds vilje blir virkeliggjort. Og jeg tenker, jeg bare har lyst til å gripe litt tak i det nå, for du sier jo det ikke at frelsesforberedelsene kom gjennom Abraham og Moses, og de skriver om, de taler om det. Jesus sier jo selv til Emmaus-vandrerne at de snakket om meg, og de levde jo under loven hardere tider, men de var løftet opp fordi de så fram til frelsen. De så fram til frelsen. Og nå er frelsen ferdig, altså Gud er ferdig med frelsesforberedelsene. Så det budskapet vi har å bringe i dag, etter at Jesus har vært her, og de siste dager er brutt inn, det er jo dette, kom, for alt er ferdig. Ikke sant? Alt er ferdig. Alt er ordnet. Så det er tilstrekkelig det verket som Jesus har gjort for vår frelse. Nåden rekker. Ja. Og jeg tenker, når vi snakker om dette uttrykket da, de siste dager, hvor du kan høre mange si at det, å ja, det hørte jeg om da jeg var liten, ikke sant, de siste dager, men det var da, men det er fremdeles, snakker man om de siste dager. Sånne uttalelser og sånne tanker som vi lett kan få, er jo fordi at vi ikke har satt oss ordentlig inn nok da, Charles, i hva Guds ord sier om det, hva de siste dager, for det er ikke snakk om en eller to dager i vårt tankesystem, det skal vi litt inn på litt senere ute i programmet, men det er viktig at vi setter oss inn i hva Guds ord sier her, altså. Ja, det har noe med selve dagsbegrepet her, og Guds dagsbegrep og vårt dagsbegrep er ikke det samme. Guds veier og våre veier er ikke de samme. Guds tanker og våre tanker er ikke de samme. Det ligger på et høyere plan, det Gud gjør. Og det er noe av det vi skal prøve å komme nærmere inn på. For det er jo så viktig nettopp i disse dager, hvor det skjer så mye, og det har kanskje ikke vært så mye forkynnelse om de siste dager og Jesu gjenkomst, men alt vi ser rundt i verden i dag viser oss jo veldig klart at er man på vei inn i de siste av de siste dager. Ja, det er noe av dette vi skal se nærmere på da, så. Og så er det viktig da at vi har en sunn holdning til disse tingene og ser at det er en plan i disse tingene. Jeg tror ikke Gud vil at vi skal gå rundt med panikk,
men han vil at vi skal eie hans fred i vårt sinn. Nemlig. Og den får vi bare ved å selv komme inn i Guds plan. Ikke sant? Og bli Guds barn og Guds medarbeider. Ja, for det det som så oppmuntrende med Jesus, når han da snakker om de siste tider og de siste dager, hvordan det skal være. Men som han sier, når alt dette skjer, løft deres blikk og gled dere, for deres forløsningsstunder til. Ja da, han sa ikke bekymre dere Nei. Og bli redde. Tvert imot, vi skal løfte hodet, og som vi har vært inne på i andre program, det jo et jødisk uttrykk for det å be. Mm. Det jo noe av det viktigste vi kan gjøre i vår tid, det å be til Gud, søke han. Mm. Og derfor setter vi også så pris på, Charles, at vi kan gjøre denne serien sammen med deg og gå gjennom dette heftet som heter Lys fra profetordets lampe, de fem første artiklene vi skal gjennom i denne serien her, nettopp for å være med å opplyse, informere og skape en hunger i deg til å søke mer inn i Guds ord, sånn at vi, som Jesus sier, dere er ikke mørkets barn, men lysets barn, og at vi skal vandre i lyset og også i profetordets lys. Ja da. Og da kan det bli klarere og klarere, det lyset. Mm. Og det jo det som beriker kristenlivet. At det stadig en oppdagelse. Vi på oppdagelsesferd i et vidstrakt land. Det så mye rikdommer, det så mye skatter her. Og det beriker oss, og det gjør oss begeistret for han vi tror på. Mm. Og det skal vi snakke mer om, rike dager og vanskelige dager. Men først nå skal du få en sang med Bjørn Aslaksen som heter Via Dolorosa. Så vi tilbake etter det. Smertens vei Via Dolorosa Du sa ja til Faderens vilje Du gikk korsets vei Du ble sparket og slått Hånet av alle Og de som stod deg nærmest De løp sin vei Steg mot Golgata Det var all verdens synd Du bar Ingen så hvem du var Når du ble spikret til korset Du var utstøtt Av dine egne en forvaktet mann Men det blodet som rant Fra dine hender Vittner fortsatt i dag Om den seilen du vant Og på faderens befaling Så ble du oppreist tredje dag Døden ble beseiret Syndens makt led nederlag Hele himmelen samlet Og alle står i givakt For hylle han som seiret Gi ham ære og makt Når han kommer gjennom himlene Så blir han ledet fram Av 10.000 vis av engler Som gir ære til hans navn Og alle hellige i himlen De bøyer knær for ham Løven av Juda har seiret Verdig Guds land Og han bærer sitt blod Frem for faderen
som betalning for hva menneske skjer. Det gjort, min sønn, du skal råde som konge i evighet. Verdig er Guds lam til å motta lov og pris. Vi vil løfte vi vil gi hele vår liv. Vi kroner deg som konge, himmelens og jordens Herre. Din trone står til evig tid, og du skal for alltid regjere. Verdig er Guds lam til å motta lov. Ja, en fantastisk sang som Bjørn Aslaksen fremførte der av Via Dolorosa. Og det er det alt dreier seg om på grunn av det Jesus gjorde på korset. At han gikk like inn for Faderen med sitt blod. På grunn av det så er vi frelst, født på ny, vasket rene og kan leve ut dette livet som Jesus oppfylte loven og løftene og alt, sånn at vi nå som lever i de siste dager kan ha rike dager, men det vil også være vanskelige dager. Det skal vi snakke litt mer om nå, Charles. Ja, for det er en åndskamp, og det er det jo som gjør at det er både rikt, men samtidig vanskelig. Det er ikke enten eller, men det er faktisk et både og. Det å bli frelst, det er å bli ført til hvile, men det å bli frelst innebærer også å stride troens gode strid, så det kommer vi inn på nå. Men Joel snakker jo, ikke sant, om at i de siste tider skal det bli en åndsutgytelse, og så går vi jo venter på at den skal skje nå, men den har jo allerede skjedd, Charles. Ja, det begynte å skje på pinsedag. Det begynte, det har ikke slutta. Nei, det begynte 50 dager etter påsken. For i påsken, når Jesus gikk via Dolorosa, så ble frelsen fullført. Og det fikk følger. Det fikk den følge at den hellige ånd ble sendt fra himmelen. Da hadde Gud først sendt sin sønn fra himmelen for å fullføre frelsen. Og så kommer ånden etter for å avsløre hva frelsen innebærer. Så på pinsedag så står jo Peter og taler fylt av den hellige ånd,
Og Bibelen blir levende for han. For noen sier at disse som taler i tunger, de er drukne av vin. Nei, sier Peter. Dette som skjer nå, det er forutsagt av Joel. At når den hellige ånd blir utøst i de siste dager, da skal det gripe både menn og kvinner, og unge og gamle, og til og med treller og trellkvinner, altså de som var nederst på rangstigen i samfunnet. Mm. Alle kategorier mennesker skal få oppleve Gud og hans nærhet. Og det er en sånn periode som har brutt inn i de siste dager. Mm. Altså vi kan få oppleve Gud fra innsiden, alle som vil tro. Sånn var det ikke i det gamle testamentet, for det var gjerne sånn at det var visse personer, konger og profeter, som ble spesielt møtt av Gud. Men nå kan vi tale om en allmenn åndsutgytelse på grunn av Jesu fullførte frelsesverk. Og den åndsutgydelsen som da startet på pinsedag, den har opp igjennom historien ført til en innhøstning av en spesiell folkegruppe. Ja, og det er jo hedningene. For jødene, de takket nei i hovedsak. Bibelen sier jo han kom til sitt eget, hans egne tok ikke imot ham. Og det er jo en generell beskrivelse av hva som skjedde da Jesus var iblant sitt folk. Det var unntak, men det var ikke store flokken til slutt. Det var 11 stykker som var med ham opp på Oljeberget da han reiste herifra. Det var 120 som var samlet til bønn på Øvre Salen. Og siden så har det jo blitt mange flere, men ikke av Jesu eget folk. Nei, et fåtall av jøder har vært med. Et fåtall av jøder, fordi en delvis forherdelse kom over dem, fordi de takket nei til tilbudet som de fikk. Men det ble en innhøstingstid blant hedningene. Og her kan vi også nevne en profeti, ikke bare gamle Jakob som profeterte til sine sønner, men vi husker denne gudfryktige Simeon i Jerusalem. Han tar jo Jesus i armene når han er vel 40 dager gammel. Og så profeterer han over Jesus, og så sier han at han er et lys for hedningene og en herlighet for ditt folk Israel. Og vi skal legge merke til den rekkefølgen i profetien. Et lys for hedningene og en herlighet for ditt folk Israel. Så jødene fikk høre evangeliet først, men det var hedningene på en måte som først virkelig åpnet seg for evangeliet. Og derfor lever vi i en misjonstid nå, som har pågått en 2000 år omtrent, hvor det er en fylde av hedninger som er kommet inn. Det er jo et uttrykk som brukes i Romerbrevet. Det oversettes litt forskjellig. Det fulle tall av folkeslag. Nå er jo ikke det kommet fullt ut inn ennå, men det er tusener som blir frelst bare denne dag på verdensbasis, som åpner seg for evangeliet og tar imot Jesus som Herre og frelser. En rask økning skjer der, som du sier, ikke sant? Det er mange som begynner å ta imot der, og det også viser litt om hvilke dager vi lever i, for vi skal ikke gå inn på det nå, for det er jo et eget kapittel, det med at jeg tenker vi har erstatningsteologien som sier at Gud er ferdig med jødene, nå er det vår tid. Å nei du, les Paulus hva han sier om at på grunn av altså at de er blitt forblindet fordi de ikke tok han imot, så er det vår tid, så vi er skyldige dem og støtte dem på alle mulige måter, for det er jo en del av Guds frelsesplan. Men når vi da snakker om dette her med dager, ikke sant? Vi snakker om de siste dager, vi nå, Charles, og ikke tider. Og det er veldig spesielt når vi da snakker om jødene og de siste dager, om deres, for de er på en måte åndelig døde nå. Der sier Hosea noe spesielt. Ja, det er en interessant bok i det gamle testamentet, Hosea. Han var jo profet, en hellig Guds mann, som fikk dette kallet fra Gud å gå og gifte seg med en horkvinne. Det var litt av et oppdrag som han fikk,
Men han gjorde det. Og hun het Gomer, denne kvinnen. Og ikke nok med at han går og gifter seg med henne, men hun er troløs i det ekteskapet. Så hun forsvinner ut. Men så sier Gud, han kommer på ny Gud, og så sier han, nå skal du gå på slavemarkedet og kjøpe henne tilbake. Hun som har vært utro imot deg, du skal kjøpe henne tilbake. For ved å handle på den måten, så skulle Hosea vise hvordan Herren handler med Israel. At selv om de har sviktet ham og vært troløse imot han, så har ikke han vært det imot dem. Så når Jesus går til Golgata, så kjøper han Israel tilbake til seg. Og så sier han, du skal få lov til å være her i nærheten av meg. Det skal ikke være noe samliv mellom oss, men du skal få lov til å være her i nærheten av meg i mange dager. Og det er situasjonen for Israel nå. Vi kan si i en periode på en 2000 år. Derfor står disse underlige ordene i Hosea. Han skal gjøre oss levende etter to dager. For Herrens dagsbegrep er annerledes enn vårt. Og det tar Peter også opp. En dag i Herrens øyne er som 1000 år, og 1000 år som en dag. Og når Peter sier det, så siterer han Moses. For Moses sier det samme i Salme 90. Så de gutta der, de hadde skjønt noe av Herrens tankegang og Herrens plan. At det her, for Herren så er det snakk om dager der vi tenker på mange år, 1000 år. I hele tatt så kan vi si det sånn at noe av den bibelske tankegang er preget av det at verdensforløpet, det er som en uke. Vi vet at Bibelen begynner med å tale om en uke på 7 dager. Og verdensforløpet, det er som en periode på en omtrent 7000 år. Verdenshistorien, Guds handlemåte med oss mennesker. Og det var en rabbi som het Elia, som levde 200 år før Jesu fødsel. Han sa det, han hadde sett noe inn i Guds plan, og så sa denne rabbi Elia at først så var det 2000 år uten loven, så var det 2000 år med loven, så var det 2000 år med Messias, og til slutt så var det 1000 år hvor verden ble fornyet. Og da har vi hele den uka der. Så vi kan si det sånn i programmet her i dag, at da Jesus kom til denne verden, så begynte den femte dagen. Og det har fortsatt med den sjette dagen, rent profetisk. Så vi lever ved avslutningen av den sjette dagen, og så venter vi på den sjuende dagen. Og den tankegangen er ikke bare denne rabbi Elia som kommer med. Du finner den i Nytestamentet. For i Hebreerbrevet så står det jo en sabbatshvile står tilbake for Guds folk. Med andre ord, det er den 7. dagen, det er hviledagen, hvor hele skaperverket skal få hvile. Og det skal bli fred og rettferdighet i denne verden. Det vi gjerne kaller 1000-årsriket. Så det er grovt tegnet Guds plan gjennom historien. Så da kommer disse dagene på plass, kan du si. Men du sa noe interessant her, som det står, ikke sant, i Hosea, at Israel er i Guds nærhet. Altså, i de dagene. Men det betyr ikke at de er åndelig på plass. De er ikke åndelig på plass. Det skal først skje på den tredje dagen. På den tredje dagen, sier Hosea, Så skal han oppreise oss, og vi skal leve for hans åsyn. Vi kan si at dette er en slags dobbelt profeti. Jesus, han oppsto den tredje dag etter skriftene. Men det Jesus har gjort,
dette gjelder jo hans folk. Så dette folket han kom ifra, de skal få del i dette verket som han har gjort. Så vi kan si han er jo vært nå Israels vokter i disse 2000 år. Han har ikke glemt dem. Om de forkastet ham, så har ikke han forkastet dem. Han har adspredt dem, delvis forherdet dem, men ikke forkastet dem. Han er Israels vokter. Men han som er Israels vokter, han lengter etter å bli Israels frelser. Men da må de vende om til han, akkurat som du og jeg måtte vende om, skulle vi oppleve livet sammen med ham. Og det sier jo Hosea også. Deretter sier han, etter disse mange dagene, hvor de er uten konge og fyrste, for Jesus har vært i himmelen, har vært borte fra landet sitt, de har vært uten konge og fyrste, deretter så skal de vende om til Herren deres Gud og David deres konge, og bevende så skal de søke Herren og hans gaver i de siste dager. Det er jo det vi venter på, Israels omvendelse og frelse. Og hvor viktig er det ikke da at vi som Guds folk, hedningefolk som har tatt imot han, forstår dette her og ber om deres åndelige gjenopprettelse og åndelige gjennombrudd? Det må jo være en av de viktigste oppgavene for den kristne menigheten, Charles. Absolutt, det var jo det Paulus ba om. Brødre, mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for dem er at de må bli frelst. Så når vi er inne på dette med Israel, så bør dette med Israels frelse stå veldig sentralt for oss. For det er det som ligger Gud på hjertet. Før vi helt slipper de rike og vanskelige tidene, det har vært rikt, ikke sant, ånden som har vært inne på nå, at menigheten har vokst, hedningene folket har tatt imot, men det gjenstår noe for det jødiske folket. Men vanskelige tider blir det også i de siste dager. Det sier Paulus helt tydelig, og han sier det ikke minst i avskjedsbrevet sitt, at du skal vite det, sier han til Timotheus, at i de siste dager så skal det komme vanskelige tider. Det oversettes jo litt forskjellig, tunge tider, farlige tider, og det ordet som brukes på grunnteksten der, det betyr faktisk ville tider. Og det er brukt, det ordet som brukes der i 2. Timotheus brev, er brukt en gang til i Nytestamentet, og det er når Jesus kom over Genesaret til Gerasenerlandet, så står det at det kom to besatte ut ifra hulene, står det. Og de var ville. Og vi ser jo noe av denne villskapen i verden i dag. Lovløsheten. Som mer og mer tar overhånd. Fordi at lovløsheten er med på og baner veien for den lovløse antikrist. Og derfor har vi en tilspisset åndskamp i våre dager. Når vi nærmer oss enden på denne tidsalder, så merker vi at trykket utenifra, det blir faktisk sterkere og sterkere. Og da må vi kle oss i en full rustning, så vi kan bli stående, og at vi kan ta bytte fra den onde og vinne seire for Jesus i disse dager. Og da er det også viktig, sånn som 2. Tessaloniker snakker om også, som du nevnte, at kristenheten utgjøres av både troløse og trofaste, at det er et spenn der inne, innenfor kristenheten også. Det ser vi jo tydelig i vårt eget land. Det er forskjell på navnkristne og sanne kristne. Det er det. Det er noen som er bare kulturkristne, men ikke gjenfødte kristne. Og Bibelen skiller også på disse ting. For det som mer og mer kommer til å utvikle seg, det er at disse som ikke respekterer Guds ord lenger, de vil da fornekte Jesu navn. Og så vil de åpne seg for en annen ånd og ta imot en annen Jesus. Og han kommer, det er en annen Jesus, det er et annet evangelium, og det er en annen ånd. Og de som rives med av dette, de får del i det Bibelen kaller frafallet. Og frafallet baner veien for denne antikrist. Men de trofaste,
De som holder seg til Guds ord og ikke fornekter Jesu navn, de får oppleve samlingen med Jesus i luften. Så begge de tingene nevner altså Paulus i 2. Tessalonikerbrev. Brødre, sier han, altså til de virkelig gjenfødte, vi venter på vår samling hos ham. Vi skal se ham sånn som han er, og være der hvor han er. Men den falske menighet, den kommer ikke til å oppleve dette her. Og dette her er veldig alvorlig, og det er også alvorlig viktig at vi ber for jødene for den trengselstiden som de også vil oppleve da når antikrist kommer på banen, vil jo også skape et skille mellom dem, akkurat som det har vært et skille i menigheten. Det blir skille i kristenheten, men det blir også et skille blant jødene, og det varsles jo om en avtale med antikrist, og mange vil gå inn i den avtalen, men de forstandige blant folket, de vil holde seg til Herren, og høre på Herren, og søke tilflukt der hvor han ber dem å dra. Det er det løftet om når det gjelder endetiden for de jødiske folk. Men det er helt tydelig at endetiden, det er også en trengselstid for Israel. Det er en dommens tid for folkene, og så er det en trengselstid for Israel. Men i denne trengselen, hvor de kommer i virkelig nød, så skal de rope til Herren. Og det er vel ofte den enkeltes erfaring. Det var når jeg var i nød, i syndenød, det var da jeg ropte til min Gud, og det var da jeg fikk oppleve hans nåde. Nettopp dette her, når vi er i nød, så i dag, om du hører hans røst, om du er i den situasjonen, så ikke forkast, altså ikke se lett på det, søk Herren også i denne tiden. Men helt før vi avslutter dette, denne bolken her, så har vi snakket om altså, hedningene. Det står om at hedningenes tid er til ende. Vi vet jødefolket reiser seg. Det betyr også slutten på hedningenes tid, da. Ja da, vi skal dvele mer om det i neste program, men vi kan nevne såpass at babylonerkongen Nebukadnesar, han fikk jo et drømmesyn av en veldig billedkoloss, og han ba spåmennene i sitt rike om å gjenfortelle denne drømmen og tyde drømmen, men det var ingen som greide det, men så får han greie på en jøde som var der i Babylon, som heter Daniel. Og han ikke bare gjenforteller drømmen for Nebukadnesar, men han kommer med tydningen, for han sier at vi har med en Gud å gjøre som åpenbarer hemmeligheter, og han har talt til deg, Nebukadnesar, om det som skal skje i de siste dager. Og da ser han jo denne billedkolossen som består av ulike metall, og til slutt så rammes den, og den kollapser fullstendig av en stein som kommer. Og den steinen, det er ikke en hvilken som helst stein, det er han som kalles hovedhjørnesteinen, Jesus Kristus, altså vår frelser. Han gjør ende på verdensrikene, og dermed hedningenes dominans i denne verden. For nå er det fremdeles hedningefolkenes tider, men det går mot sin avslutning. Og det går mot den siste dag, for vi har snakket om de siste dager, men det skal vi snakke mer om etter en sang som du nå skal få med Solfrid Gamre, som heter It's Time to Arise, og det passer så godt nå i den tida vi lever i, så er det tiden inne for at vi som Guds folk reiser også. Lytt godt til den sangen, og så er vi tilbake og skal vi snakke mer om den siste dag. Too long we compromised. Too long we have.
have been captivated by lies. Too long have we been overcome. Instead of taking ground, the battle is already won. So why don't we see kingdom come? It's time to arise. Our time to
Ja, det var Solfrid Gamre og Team det med It's time to arise, det vil si det tiden inne for å reise seg. For, Charles, vi har snakket om de siste dager, men Bibelen taler veldig mye om den siste dag. Dette uttrykket det brukes i Johannes evangeliet flere ganger. Den siste dag. Og enkelte kan jo tenke som så, det må vel være dommedag det snakk om der. Men vi har prøvd i dette programmet å si at i Herrens øyne 1000 år som en dag, og en dag som 1000 år. Og ser vi nærmere på dette begrepet den siste dag, når vi leser i Johannes evangeliet, så ser vi at det går på oppstandelse. Både for de troende, men også for de vantro. Og det to slags oppstandelse ifølge Johannes evangeliet. Det livets oppstandelse, og så det dommens oppstandelse. Og det skjer ikke samtidig. Nei, hvis vi går til Johannes åpenbaring, så det tydelig det 1000 års forskjell mellom livets og dommens oppstandelse. Og da har vi den siste dagen da, og det faktisk det vi gjerne kaller 1000-års rike. Den begynner med livets oppstandelse, den slutter med dommens oppstandelse. Jesus han sier at jeg skal ikke miste noen av de som du har gitt meg, far, men jeg skal oppreise dem på den siste dag, altså livets oppstandelse. Og så sier han ved en annen anledning at den som forkaster meg, han forkaster mine ord, sier han. Og mine ord skal forkaste ham på den siste dag. Det blir til dom, med andre ord. Så den siste dag av de siste dager, det 1000-års rike. Det sabbatshvilen som kommer over denne kloden. Og i det rike, i dag, i vår verden, i vår tid, så det mange som råder og regjerer i forskjellige nasjoner, men i fredsrike, 1000-års rike, Charles, så det en som regjerer. Ja, det han som Gud har salvet som sin konge. Han skal herske ut ifra Sion, Guds hellige berg, der skal han sitte og trone. Gud har tatt ham ut for denne oppgaven, og vi som har herliggjorte legemer og fått del i livets oppstandelse, vi skal få lov til å herske sammen med han i denne perioden. Og da vil det også være mennesker i naturlige legemer, av jøder og av hedninger, som har fått arve dette 1000-års rike, og de vil få barn, og nye vil vokse opp. Og det som preger den tiden, det vil bli en verdensvid tilbedelse av han som sitter på tronen i Jerusalem. Men du sa noe interessant. Naturlige legemer, men de som oppstått, har et annet legeme, så vil det finnes to forskjellige slags type mennesker. Ja. Vi kan bruke det uttrykket, selv om man har et overnaturlig legeme. Mennesker. Ja, du kan si at 1000-års rike vil ha både en himmelsk og en jordisk fase. Ja. Og det vil være både himmelske og jordiske legemer side om side. Sånn som det var på det hellige berg i sin tid. For det var i Guds rike i miniatyr, sånn som det en gang blir. Helt fantastisk, Charles Hansen, å gå gjennom dette her med deg. Jeg kjenner selv, og jeg tror du også kjente, håper og tror og ber, kjent den forventningen til hva som ligger framfor oss i de siste dager, og ikke minst å se mot den siste dagen. Ja. Så vi så takknemlige for at vi igjen kan gjøre en serie med deg. Og jeg vil bare helt til slutt si, har du ikke fått tak i dette heftet her? Nå har vi tatt for oss den første artiklen i dette heftet som heter Lys fra profetordets lampe. Vi skal gjennom 4 artikler til. Hedningene folkens tider, det var vi jo litt inne på nå.
bortrykkelsen, Kristi domstol og lammets bryllup. Veldig interessante temaer. Men går du inn på Ord og Israel sin webside, som du får opp på skjermen nå, så er det også flere hefter du har skrevet, Charles. Ja da, så det er mer å få tak i der. Ja, veldig bra. Tusen takk, og jeg gleder meg til neste gang vi sitter her og går gjennom neste tema. Må du ha en velsignet god kveld videre, og må du bare ta deg en tur inn i ordet, gå det vi har vært gjennom nå, studer og se det selv, og la Gud få møte deg gjennom sitt eget ord. Gud velsigne deg.